Vi skal i denne videoen se på hvordan du kan ta en bilde med en iPhone og overføre den til din PC. Her tar jeg et bilde, og nå går jeg inn på dette bildet, og så velger jeg at jeg skal dele den med meg selv. Og det finnes det flere måter å gjøre på. Jeg trykker nede til venstre på knappen som er å velge hvem man skal dele dette til. Og her finnes det mange måter. Sitter du på en Mac så er det mulig å bruke AirDrop. Du kan sende det som melding til deg selv, du kan sende det som e-post. Jeg pleier ofte å gå på Messenger og sende en melding til meg selv. Og så sender jeg bildet og så får jeg det opp på min egen Messenger i innboksen. En annen måte er også veldig greit, det er også å bruke Outlook til å sende mail for eksempel, eller jeg kan velge å gå til tjenesten som heter OneDrive. Her går jeg og trykker jeg på OneDrive, jeg kunne selvfølgelig også bruke Google Disk, så må jeg bla meg fram til å finne en mappe jeg skal legge fram av dette bildet som heter Image 1171. Jeg går inn, jeg har en som jeg heter Delt, som jeg ofte bruker. Trykker på Delt, og så laster jeg opp. Nå vil det ta noen sekunder før denne er tilgjengelig på OneDriven min på datamaskin. På Messenger har jeg allerede mottatt bildet. Jeg kan trykke og gjøre det stort, og jeg kan trykke her for å laste det ned eller videre sende det. Her trykker jeg for å laste ned, eller jeg høyreklikker, og så velger jeg lagre som eller kopiere bildet. I Microsoft 365 så går jeg inn på startsiden, trykker på disse knappene oppe til venstre og går inn på OneDrive. Trykker så på mine filer, går inn på mappa jeg valgte som heter Delt, og går inn og finner Image 1171 som jeg enten kan trykke her og laste ned, eller så klikker jeg opp på selve bildet. Her kan jeg velge å laste ned til nedlastninger på datamaskin, eller gå på disse tre prikkene for å velge kopier, og ta bildet med over til det stedet der jeg vil bruke det. Selvfølgelig den aller enkleste måten å gjøre det på er å bruke OneNote-appen og overføre til OneNote, men det viser jeg i en annen video.